Okay, back to game. Nå ska vi göra något annat. Egentligen så hade jag tänkt att man kanske skulle bygga där. Jag har byggt ett litet hus. Ett litet hus och här går det en liten väg. Förbi det lite stora huset till ett litet hus. Och här uppe bor studenten. Han har inte säng. Nej, okej. Okay. Han får bara klara sig utan säng förlöpig för. Nå har jag funnit ut att så länge det inte finns caves på detta stede så må man laga ett steinbrott. Men vi bor på en haug med lite för högt uppe och nere här kan man laga ett steinbrott. Men hvis det är för nära vattnet så kommer det steinbrottet till att bli översvämt. Så det kan man heller inte göra. Hur många blockar är det upp? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Och så en ner igen. 6 blockar upp. 7 blockar upp. Vänd lite. Vänd lite. Åh, det var högt. Nej, det må vara ner här. Här nere må vi laga helt nederst här som kommer så lavt som möjligt. Här ska vi laga ett steinbrudd. Det som i ellers kallas för quarry. Men det heter steinbrudd på norsk och jag driver och letar ting här. Sånn. Och man ska inte hugga trä med spader det för det tar så lång tid att spara väck ett trä. Sån. Väck med blomsterna. Och så ska man göra klar till att laga ett steinbrott här. Här ska man laga ett steinbrott. Och det ska vara ett öppet steinbrott till att börja med och så får man gå ner i kvart. Men först så börjar jag med att grava ut ett område. Nu har jag allerede gravd oss 2 blockar ner utan att ha någon skicklig strategi för hur jag har tänkt att komma mig upp igen. För det må jag ju. Alltså här ska jag sticka av ganska fort. För tro det eller ej, jag har tagit med 4 blockar med TNT och nu ska vi spisa. Och den TNT:n ska vi placera nere här ett sted. Och den ska man placera fortrinsvis så att man inte dör av det. Och här kommer det ännu ett åg. Detta har jag då tänkt att sätta igång med utan att testa det. Ska man säga upp mamma. Upp där må man kunna komma. Och så må man kunna komma upp där. Och här framme må kunna komma upp där och upp där i en fryktlig fart. Yes. Ska man se det var en tungvint mode att komma upp och med. Okej. Sån jag mog. Då ska man pröva först bara spränga en här nere. Och för att den ska spränga så må man ha redstone intern tror jag. Gå upp bara så inte detta smäller för någon vet orade. Sån och sån och sån. Sån och sån och sån och sån. Och sån och sån och sån. Och sån. Så ska man då pröva och se om det går an det som jag har tänkt.
Fordi det så lenge siden jeg har jobba med sånne greier, at jeg ikke vet. Jeg tror det må være en... Jeg tror egentlig det må være et fakkel her. Nei. Nei, vi fikk ikke se det. Det var et... Ah ja. Han sprengte et stykke ned da. Skal vi se. Da skal vi plassere resten her nede. Sånn. Og så har vi... Jo, vi har. Skal vi se. Vi må jo kunne stå og se ned her. Men jeg vil ikke være her i nærheten når den møkka sprenger. Sånn, ja. Og... og den ja, den aktive. Sånn. Hoho, moro. Tenk om jeg hadde koblet oss til Redstone-trailen mens den var aktiv. Og jeg bare tenk på det, og så sto vi oppå der. Sånn. Så skal vi da prøve å se ned her når det smeller, sant? Vi kan jo ikke dø av det. Sånn da. Nei. Her nede var det en hopp i trailen. Den må ned ved siden av. Sånn. Hopp i trailen. Vi prøver med nok en gang. Og så ser vi ned. Det er for langt. Aha, det er for langt ned. Ok. Da må vi sove. Virkelig sove. Kjære krypere, vi holder på med våre egne sprengninger her. Vær så snill og ikke kom denne veien. Den trailen, den må vi ta og hogge ned. Sånn. Og så må vi sette opp den der. Det er ikke noe sånn tull med den da. Vi prøver da. Vi sier at nå er den ikke for lange. Så da må jeg skru på den, og så må jeg stikke oss bare det. Men der ligger enda to sånne. Hvor mange har jeg egentlig der nede? Åja. Nei. Nei, men det, jeg tør ikke begynne å slå på de heller. Skal vi se. Opp. Nei. Den står feil i forhold til trailen. Ja. Og så lange tid skal han ikke bruke. Sånn. Ok. Dette er lærerikt, barn. Sånn da. Eller må vi gjøre sånn. Vi gjør sånn. Wow. Okay.
Opp igen. Vad det som var galet med den? Hvorfor fikk vi det til i stad og ikke nå? Her kommer de, her kommer de, og så tar vi vekk den igjen. Så går vi rundt der. Nå da. Hvis det ikke går nå, så må jeg lese. Kom igjen! Nei. Pussy. Det var pussy. Det var jo omtrent det samme jeg gjorde i stad. Hvis vi tar den ned under her da. Jeg vil ikke gå der. Det er så mange ting vi tar for gitt, men som er grunnleggende for selve livet. Slik som treet trenger vann, trenger noen mennesker ditt blod for å overleve. Hva er dette for noe? Ok, pause. En halv liter kan... Ok. Dette er pussy, men vi prøver igjen. Der. Nei, den ble ikke kvite. Det er et eller annet vas. Det er et eller annet tull. Der skulle han eksplodere. Ja. Hvis det ikke er noe med høyder og bredder og ok, dette kommer til å bli en håpløs episode. Ja! Ha! Der kom han! Og hva var grunnen til det? Ikke vet jeg. Men den lagde et veldig fint hål, og vi trenger ikke sprenge noe mer. Ja, der kom den også. Sånn. Det var starten på et steinbrudd. Nede her skal vi lage et stort steinbrudd, hvor vi skal samle ressurser, og etter hvert så skal vi lage flere sånne elendigheter med TNT, og de skal vi da holde på med et hele episode vi ikke har fått til, og så skal det komme underlig musikk ifra Minecraft-wikien, og noen velmenende stemmer som oppfordrer oss til å bli snillere folk.
Og så skal vi endelig få det til etter en liten stund. For det var det vi gjorde nå. Nå har vi kommet et godt stykke ned i denne quarryen. Og her skal vi bygge og grave og komme så langt ned at det skal bli et ressurssted for den lille landsbyen der oppe. Antagelig så var jeg litt grann mer nervøs for den TNT-en enn jeg trengte ha vært, fordi han sprengte jo først og fremst nedover, han sprengte ikke oppover på meg. Og det var jeg takknemlig for, og det kunne antagelig ha spart mye tid hvis jeg bare hadde stolt på han fra starten av. Den eksploderte tre ganger, og han eksploderte ikke som en eksplosjon, han eksploderte som tre eksplosjoner. Men resultatet var glimrende. Og vi har fått et steinbrudd hvor både vi kan hente den utryddelsestrua ressursen cobblestone, og så etter hvert så skal det også finnes andre nyttige ting som kull og jern og diamanter og saker og ting. Nå må jeg innrømme at forløpig så var det hverken diamanter eller saker og ting her nede, men vi ikke så fryktelig langt nede heller forløpig. Og så må vi finne ut en måte å bevege oss på langs med kantene her, uten at det hullet blir mindre og mindre. Og så skal vi finne verdifulle ting her nede. Jeg er fremdeles litt sur over at jeg ikke skjønner hvorfor det ikke eksploderte, men jeg får vise det noen og spørre dem. Det skjedde noe rart der. Det skjedde noe mystisk og rart. Og nå er det natt, og nå skal vi sove. Og det betyr at denne episoden antagelig også er over, fordi at vi har brukt for mye tid på å springe opp og ned til en eksplosjon som ikke skjedde. Nå skal vi se. Her må vi ha litt lys på kanten, og øy. For ellers så kommer det til å komme mobs hvis det nå skulle bli natt igjen her i denne verden vår. Trenger bare regn, sånn. Og så vil vi finne både creepere og edderkopper og andre ting nede på bånd der. Sånn, den ser rotet ut, og sånn ser den ut forløpig, men på et eller annet vis så må den få en fasong etter hvert. Nå skal vi se. Når vi skal da gå hjemover, så skal vi gå hjemover, og ikke den veien der. Og hjemover, det er den veien hvor kirketårnet er. Yes. Her borte ved den lille landsbyen, et stykke fra havet, her er det egentlig vi bor, og vi har vært så greie at vi ikke har lagt et digert steinbrudd midt mellom husene og rett ved kjerker. Vi har gått inn i skogen og lagt det der. Det er forbildelig, og med litt flaks så finner jeg det igjen også. Skal vi se. Det var ikke litt flaks. Skal vi se her da. Med litt flaks så finner jeg det igjen en eller annen gang, for her gikk jeg rundt omkring, og der var det. Så, nei, vi skal ikke trenge å ha en vei bort for å finne det, skal vi se. Nå
Nå skal vi gå rett nedover der, og det er ikke langt ifra veien hvis du bare går til venstre. Og så skal vi satse på at organiststudenten ikke er hjemme, og at vi skal si takk for i dag her borte, hvor vi har samlet ressursene våre. Hei og hå, og til neste.